Da det på tide å gratulere de fleste av dere med vel gjennomført studie på IKT-MOOC 2018. De aller fleste av dere har nå levert alle oppgavene til eksamen, også multiple choice-oppgavene. Og nå det sånn at nå trenger sensorene opp til 3 uker på å rette de sist innkommende oppgavene. Mange av dere kan allerede fortløpende se i Canvas om eksamen bestått eller ikke, men den formelle karakteren, bestått eller ikke bestått, den får dere i Studentweb. Frist for sensur, det 6. desember. Så lang tid gir vi sensorene i forhold til å kunne få rette alle disse oppgavene som dere har innlevert i dette studiet. Og det har ikke vært få, altså, bare for å nevne det. Så det noen av dere som ikke kom helt i mål. Dere fikk ikke levert alle oppgavene. Da har vi en god nyhet til dere. Vi arrangerer nemlig en ny utsatt eksamen, og frist for innlevering av den, det 31.12, altså på nyttårsaften. Det vil si at dere får tilbakemelding på hva som ikke eventuelt godkjent i sensuren 6. desember, og etter det så det kun de oppgavene dere ikke har bestått som skal leveres på nytt igjen. For å gå opp til ny utsatt eksamen, så må du melde deg opp til ny utsatt eksamen. Jeg sender ut en liste rett etter at jeg har offentliggjort at karakterene på plass 6. desember, så legger jeg ut en påmelding til ny utsatt eksamen. Og da må man melde seg på den før 18. desember, da jeg siste fristen for å melde seg opp på ny utsatt eksamen. Hvis du vet at det oppgaver du ikke har levert, så det bare å fortsette å jobbe med de frem til 31.12. Så det mange som lurer på, hva skjer med vitnemål på dette studiet her? Det sånn at dette her jo ikke et fullt studie, men du har tatt et emne på Høgskolen Østfold. Det som da skjer, det at du vil få en karakterutskrift. Denne karakterutskriften, den begynner eksamenskontoret med å jobbe med i cirka midten av desember, og vi forventer at alle skal ha fått karakterutskrift av dette studiet når de har bestått det i løpet av desember, men det kan ta en del tid. Noen av dere venter veldig på dette vitnemålet og ønsker å få det tidligere. Og det vi kan tilby da, det at du rett og slett logger deg inn på vitnemålsportalen.no. Der logger du på med Høgskolen Østfolds brukernavn og passord, og så kan du sende en karakterutskrift eller innsyn på en karakterutskrift til en arbeidsgiver eller andre. Det altså sånn at du får ikke skrevet ut selve vitnemålet, men hvis en arbeidsgiver for eksempel trenger tilgang på dette i forhold til lønn, så kan du gi dem tilgang med å dele e-postadressen til den personen som trenger tilgang til vitnemålet ditt innenfor en gitt liten periode. IKT-MOOC et litt annerledes studie enn mange andre. Derfor det utrolig viktig for oss at du bruker litt tid på å gi oss en tilbakemelding om du likte dette studiet eller ikke. Eventuelt hva du likte godt, eventuelt hva du ikke likte så mye. Så jeg spør deg, vær så snill, delta i studentevalueringen vår og gi oss en tilbakemelding på den jobben vi har gjort dette semesteret. Det viktig for oss i forhold til videreutvikling av IKT-MOOC på Høgskolen Østfold. Så det mange av dere som har likt det innholdet vi har laget, og så får jeg ofte spørsmålet, Magnus, kan vi få tilgang til dette her etter vi ferdig med studiet? Og svaret på det ja. Det sånn at vi har en peak åpen versjon av IKT-MOOC. Da går du inn på følgende adresse. Du går inn på bit.ly/IKT-MOOC-open. Det den åpne versjonen av kurset vårt. Der vil du kunne få tilgang til alle læringsressursene, men du har ikke lenger en bruker, så du kan ikke gjøre tester og levere oppgaver sånn som du har gjort i det vanlige kurset. I og med at vi nå går over i en periode der studiet ferdig, så slutter vi med kveldsveiledning. Dette kanskje spesielt interessant for de av dere som skal opp til ny utsatt eksamen 31.12. Men vi vedlikeholder
veiledningen på dagtid til disse tidene, men kveldsveiledningen, de forsvinner. Dagveiledningen, den holder vi på fram til 18. desember med. Og da dere, da dere ferdig. Da kan dere ta et skritt tilbake, slappe av og gjøre dere klar for fremtidig arbeid. Eller kanskje vil du være med på IKT PedMOOC som starter opp til våren. Mange av dere allerede påmeldt til dette studiet. Andre kan melde seg på til dette studiet når vi åpner fleksibelt opptak 1. desember fram til 1. februar. Så det kanskje ikke akkurat dagen I dag som du mest klar for å studere mer til. Når du får det litt på avstand, du interessert I å bli med oss på IKT PedMOOC våren 2019, så du hjertelig velkommen til det. Gå inn på Facebook-gruppa vår, facebook.com/groups/IKT PedMOOC 2019. Der kommer praktisk informasjon om dette studiet. Og se også den filmen vi har laget om dette studiet som ligger litt under denne I denne meldingen som du har mottatt nå. Så da, ta ferie, kos deg, og så kanskje vi ses I våren. Kjempebra jobba, veldig bra innsats dette semesteret. Lykke til videre!